du en av de som kan kjenne at tarmen ikke alltid fungerer? Kan du kjenne at luften der, du må prompe litt, det ømt i magen? Kanskje du kjenner på forstoppelse? Både hjemme, på jobben og kanskje spesielt enda mer på ferier? Du på riktig sted. For det å ha en mage som blir stående ut, det å ha en mage som føles din og vond, det det utrolig mange mammaer som har. Det flere årsaker til det. Men det også noen enkle steg til at du kan få en mage som i balanse og som fungerer selv om du bortreist. For det noen enkle nøkler. Jeg skal dele 6 av dem med deg i dag, så at du kan få en tarm som fungerer i din hverdag og på ferie. Det ikke masse hokus pokus, det enkle steg som du enkelt kan få inn i hverdagen din. For ja, jeg elsker det som enkelt. Jeg elsker det å gjøre livet mitt bedre, ha det godt og føle det godt med meg og i meg. Og tarmen, magen, en veldig viktig brikke. Jeg vet at veldig mange blir flaue, får vondt, har ubehag når tarmen ikke fungerer. Men jeg har selv akkurat vært på ferie og brukte de 6 stegene som jeg nå skal lære deg, og gjorde at magen min fungerte som bare det. Det har aldri fungert så bra, og det å tenke på hvor enkelt det faktisk var, det var nesten litt skummelt. Det aller første tipset som jeg vil dele med deg, handler om disse hvite her. De hvite tennene. Tennene dine, de til for å tygge. Tennene dine redskapet som gjør at du finfordeler maten din. Det finnes ikke tenner nede i tarmen, så det å huske å tygge maten godt, selv når du sammen med andre mennesker, kjempeviktig. Jeg vet at jeg ikke så god til å tygge når jeg i sånne store sosiale settinger, for eksempel konferanser og møter og sånne ting. Og derfor så velger jeg heller mat som lett tyggelbar eller lett fordøyelig, sånn at jeg slipper å bruke tennene alt for mye. For skal du ha noe som veldig hardt, så må du tygge mye. Har du noe som mer flytende, så trenger du ikke å tygge like mye. Men tennene, de her oppe, det finnes ikke nede i tarmen, så husk å bruke tennene dine. Og det som også så fint, når du tygger så produserer du spytt, som gjør at du myker opp maten, som gjør at tarmen ikke like trøg, fordi at det stopper opp litt. Apropos trøg, tips nummer 2, husk å drikke vann. Vi mennesker har en tendens til å drikke litt for lite vann. Det å drikke nok vann, da snakker jeg ikke om kaffe, jeg snakker ikke om te, men vann kjempeviktig for at du skal få smøring inn i tarmen din. Det samme gjelder egentlig med fett, at det å våge å spise litt ting som litt fett, som kan være med å smøre tarmen din, det så viktig, for ikke så blir det så trøgt. Du vet noen ting som liksom, hvis du skal massere og du ikke har massasjekrem, så blir det veldig stykker, og det samme skjer inn i tarmen din. Så husk å drikke vann jevnt over dagen. Start alltid dagen din med å drikke vann, sånn at tarmen din får en smøring, og dermed kan jobbe lettere sammen. For når du stopper opp, da blir det både illeluktende prompt, og stiv mage, og gravid mage, og en tarm som blir forstoppet. Det vil vi ikke ha. Men veldig mange spør meg også, hva det du spiser? For ja, det å spise riktig viktig. Men noen ganger kan vi gjøre det litt for komplisert. Vi overkompliserer det å spise riktig, det å spise sunt. Jeg superfan av å gjøre livet enkelt, gjøre livet overkommelig og gjøre det lett for meg. Derfor har jeg en gylden regel når jeg spiser mat, og også når jeg serverer mat til barna mine. Vet du hva den gyllene regelen Den enkle regelen. Det rett og slett å spise fargerikt, spise glad mat. Mat som gjør meg glad. Loff, pizza, pasta, ris. Veldig lite farger. Veldig lite spirit. Mens grønnsaker, frukt. Du ser det for deg. Du ser hvor mye gladere det fatet ser ut enn det plaine fatet som ikke har noen farger. Det mitt enkle triks. Jeg tenker bare på at, ok, mitt fat skal være fargerikt. Jeg liker glede. Jeg liker å fylle meg med positivitet, med glede, med energi. Og det å spise fargerikt har gjort det veldig enkelt for meg å spise sunt.
For når jeg spiser fargerikt, så får jeg i meg masse fiber. Jeg får i meg masse gode vitaminer, og i de grønnsakene og fruktene også, så får jeg også masse, masse væske i kroppen. Så derfor så passer jeg alltid på at hvert måltid fargerikt, sånn at jeg kan bli glad, og at timen min kan bli glad. Jeg passer også på å edde på litt grann fiber. Så for eksempel til en frokost, så kan jeg gjerne ta en yoghurt og legge på litt ekstra fiber på den. Linfrø, solsikkefrø, chiafrø, you name it, men legg på fiber og bruk den din til å tygge det, sånn at magen din igjen har noe å jobbe med. Det som tørt, det som plaint, vil ikke magen ha, da blir den litt sur, litt grinte, for det så kjedelig. Han vil se spiriten, han vil se gleden, akkurat sånn som det du vil se. Du vet, høsten, mørkt, det regn, det overskyet, det gir ikke god energi. Blå himmel, sol, friske farger, det gir energi. Det samme det med tarmen din. Så bare tenk, hva gjør meg glad? Jo, friske farger, og da spiser du også mer det av det. Og tarmen din kommer til å elske deg. Dette trikset, altså neste triks, det noe som jeg vet at veldig mange mammaer stopper med. Og det nemlig noe så enkelt som å begynne å puste med magen. Magen din, den til for å brukes. Og i Sterk Mamma så lærer jeg bort hvordan det å jobbe med magen, hvordan vi skal puste med magen, sånn at magen med oss, og støtter oss, og masserer tarmen. For ja, når vi puster ned i magen, i stedet for høyt oppe i brystet, så vil magen din gå inn og ut. Det som en massasje av tarmen som gjør at tarmen din fungerer veldig mye bedre. Det en av årsakene til at Sterk Mamma-jentene veldig ofte forklarer at de ikke ser like gravide ut, at de har bedre støtte, og at tarmene deres fungerer bedre. For det å puste bare her oppe, eller det å ikke bruke magen fordi at man ikke liker den, eller at man skal holde den inne, det gjør at magen din ikke får massasjen, og dermed så får du også mer forstoppelse og mer luft. For når ting ikke masseres rundt, så stopper det opp. Det som blir stoppende opp, det blir forderva, det begynner å lukte, det blir så kompakt at det blir vondt å få det ut. Og da, kjære du, kan du både få gravid mage, du kan begynne å kjenne på hemorroider fordi at det for hardt å presse det ut. Det jo ikke noen ting som du og jeg skal ha. Så pust helt ut, kjenn om du lander langt ned i magen, pust så langt ut du bare kan. Og da kommer du ned i magen og lar magen din få lov til å gå ut. Det så fantastisk deilig og enkelt og en fantastisk måte å få magen din til å fungere. En siste ting jo det og hva vi drikker. Det å drikke vann kjempeviktig både for å smøre tarmen. Det også viktig for å gløde på utsiden med å få en hud som myk og smidig. Drikker vi ikke vann så blir magen sur og huden sur, og det vil vi ikke, så husk å drikke vann. Men jeg skal helt ærlig innrømme at jeg en kaffeelsker. Jeg synes det å starte dagen med en kopp kaffe, det gjør meg godt. Jeg elsker lukten, jeg elsker varmen, jeg elsker kosen med det. Og helt ærlig, når jeg starter dagen med en kopp kaffe, kanskje ikke noe som alle anbefaler, før maten, så får jeg virkelig tarmen min i gang. Jeg trenger ikke alltid ta den før maten, men når det litt sånn ekstra, så kan det trikset være med på å løse opp i problemene dine. Så test ut. Start gjerne med én ting, eller ta to, eller få det liksom inn som en vane. Bygg det på litt etter litt etter litt. Gjør det lite, gjør det lett, gjør det overkommelig. Gjør det enkelt for deg, sånn at du får en tarm som fungerer. For luft, gravid mage, forstoppelse. Det handler veldig ofte om funksjon på innsiden og på utsiden. Så glød i vei, ta vare på magen din og si «Hei du, nå skal jeg ta vare på deg!» For magen din, den din. Den skal støtte deg opp, den skal samarbeide med deg. Og det funker ikke like bra når den forstoppet, når det luft og det vondt. Så start med ett av disse seks triksene på hvordan du får en mage i balanse. Og husk å lagre denne posten, så du har den til neste gang du skal på ferie.